4000 kroner. 4000 kroner. Det skjedde ikke noe, Kjellbjørn. Vi bare snakket. Hun vil ha kontakt. Litt kaldt. Hold kjeft! Hvis ikke du gjør som jeg sier, så har dere snart ingen leilighet. Nå må dere faen meg oppføre dere ordentlig, gutta. Nå! Nå! Hurt opp høyre! At denne Frank Åsli blir satt litt på plass. Nei, jeg gleder meg jævlig til å se hva som er de sterke siheiling. Fons Jørgensen? Kjem Bjørn. Å, fy faen!